Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. Hallogens, hjertelig god valg til et ny video. I dag spiller vi Stralins Strap, rappet Stralins 24 Rewom til det. Jeg må nyte det, kjenne. Håper jeg kan holde nysen inne, det håper jeg virkelig. Det er ikke sikkert. Jeg kjenner skikkelig med nyset. Ok, vi får håpe det går bra. Håper jeg klarer å holde nysen inne, for det vil virkelig, det vil ikke ha tatt, selvfølgelig. Det er ikke det, det er Magnus, han er vi i team med. Der er det en kiste. Og det er mat. Jeg vet ikke om han er en Chris Place, litt også hvem jeg er, så jeg er litt sånn usikker om vi er team med han eller ikke. Ja, jeg håper vi får ha det moro å spille Star Games og egentlig bare prøve å vinne. Ja. Nå skjedde det mye her. Ok. Oi! Yay! Takk! Ok, da har vi team med han. Bra. Her er det en fyr. Jeg tar han eller han der oppe, altså. Jeg prøver å få ta en fyr i huset borte. Her var det en fyr, så jeg, så jeg er litt sånn... han forstår kanskje. Ok, da, vi tar og sjekker isbilen. Sikkert masse folk bakke her, eller ved isbilen, så det håper jeg, egentlig. Ja, det er for lutkister. Prøv å få tak litt gear, fordi dere har ikke så mye rustning, egentlig. Vi har et Diosverd. Ok, nice. Flott. Yes, nice. Endelig. Nå går det bra, vet du. Ok, flott. Ok. Så, jeg har vært på ferie. Jeg var i Nei, jeg holder å si at jeg var i Danmark. Jeg var ikke i Danmark. Jeg var i... Jeg må si California. Jeg var i... Ikke Nederland. Kristiansand var jeg. Så det er nice. Hvis jeg kan få tatt han her nå. Sånn, nice. Noen tar den, noen tar den. Så skal jeg lage meg et... Så skal jeg lage meg et... våpen. Yes, du vekst av det. Clean up crew. Clean up crew! Han hacker han, nice! Hacker down. Ok, så jeg var allerede der, folkens. Vi klarte, vi overlevde hele skiten. Nice. Dropper egentlig bare støffet jeg trenger. Nå ble jeg, ok, sorry for det, jeg blåste ikke inn i mikken her nå, men nå ble jeg skikkelig sånn hjertepumper, kjenner jeg. Sikkert backstab nå, nekter jeg. Ok, så vi fikk hackeren, veldig, veldig nice. Supert. Kjempegodt. Jeg ble skikkelig lettet nå. Jeg ble... noen gull. Ikke full gull. Har seks. Jeg har seks gull. Noen har gull. Nei vel. Da gjør jeg bare sånn, ja. Jeg trenger det ikke uansett. Sånn. Ok. Så jeg har seks gull. Jeg har lyst på gull til. Jeg har ikke laget gulleple. Det er sjeldent. Jeg har aldri lagt gulleple til kornetre. Jeg lager det iblant når jeg... Oi, skjer det noe her, eller? Nei. Jeg lager det iblant når jeg spiller alene, eller spiller uten recording. Det er egentlig sjeldent det også, men ja. I hvert fall, jeg var i Kristiansand, som jeg sa, og der var det moro. Jeg var med familien min, nevøen min, og ja, virkelig, vi var... Hvor mange var vi, ja? Vi var fem stykker, tror jeg. Kjøpte meg klær og nye sko og sånt, og ja, vi hadde ganske moro. Maske var sånn, på sånn Captain Salton Show, det var egentlig... Egentlig ganske moro. Jeg hadde ikke trodd det, men det var det. Så det er nice. Men ja, en ting jeg snakker om, det er capen min. Jeg kjøpte en cape av en fyr jeg kjenner på Skype, og så noen dager etterpå så ble han hacka. Det skjedde den 14. juli ble han hacka, og da merket jeg at jeg skulle gi over capen min til en annen i dag. Og da merket jeg at capen min var borte. Og når jeg sjekket, gikk på ofte meg, så at den capen ble gitt over til en fyr som heter... sjekket her. Han som hacka meg, han hacka ikke meg da, han hacka han som, han hacka, han jeg fikk capen av, eller han har kjøpte capen av, og da hadde han som hacka han da, han hadde gitt capen av en fyr som heter Volanti, så jeg vet ikke om dere ser han si ifra, i et game, jeg har ikke peiling, men, Records Volanti, han har spilt Taiva, ser det ut som her,
I hvert fall, han hacka han, så da mistet jeg capen min, så det er kjipt, men sånn er det iblant. Det er kjipt at det finnes noen folk som driver hackerfolk og tar ting og sånn. Det er veldig, veldig unødvendig, men sånn er livet. Sånn må vi ikke bare leve med, uheldigvis. Det er trist, men that's how it is. Så vi er 10, vi er 3-team, ja. Det er koselig. Det er koselig. Jeg må sjekke, hva er det jeg har av points egentlig nå? 4006, ok. Jeg har faktisk mye mer poeng enn jeg trodde. Jeg trodde det var sånn... Noen en gull. Jeg trodde det var sånn 3K, men det hadde jeg ikke. Tilvis. Jeg må ha gull, det er quest til golden, ass. Jeg må ha det gullet her. I hvert fall, guys, vi er i hvert fall 19 abonnenter fra 600 også, det er veldig kult. Etter videoen her da, som dere ser på videoen her nå, så etter videoen her er ferdig redigert sånn, så skal jeg... Etter videoen er ferdig redigert sånn, så skal jeg ta oss og stikke... Nei, skal jeg lage Q&A-en min, jeg har planer om å... Det blir ikke helt Q&A som jeg har tenkt, det blir ikke sånn facecam Q&A, men det blir sånn der, hva heter det da? Hvis jeg har lyst til å se face mitt, så er det bare å gå på Instagram og legge ut bilder der blant, eller det Snapchat min. Så blir skrivelsen alt sammen, men i hvert fall Q&A blir sånn at... Spørsmålene kommer opp, spørsmålene, det er et gameplay i bakgrunnen. Som er, ja det er et gameplay i bakgrunnen, spørsmålene kommer opp på skjermen. Og så snakker jeg til, så snakker jeg over spørsmålene i hvert fall da, det er det jeg håper på, eller jeg tror. I hvert fall det jeg håper at det blir da, men det er ikke sikkert det jeg kommer til å gjøre sånt, men det finner jeg ut da. Egentlig. Så Magnus skriver mid, kanskje han trenger hjelp til noe. Trenger en gull. Åh, kan det ikke være liksom 7 gold? Her 7 gold, og så ikke ett ene. Eller jeg har 7 gold, ett eple, men ikke noe eple. Nei, ikke noe. Jeg mangler en gull. Nei. Any teams? No. Hello. Hei, Rek. Men ja. Nå skjønner jeg ikke helt hva jeg snakket om egentlig, men ja. Jeg snakket om Q&A, tror jeg, ja, ok. Jeg er litt sånn in the, ute av trening, holdt på å si. Jeg har ikke spilt på en måned, nei, en uke. Så jeg har ikke helt grepet, men det ser ut som det går bra. Åh, jeg skal enchante Diaz for det. Det skal jeg lett gjøre. Åh, ja da. Sharpness 1 diasverd. Det blir lett å ta, eller? Åh, level 1. Nice, 3 team, skyper med... Ok, så... Vi må... Eller jeg må enchante. Ok. Så jeg tror enchante-tablet er oppi her. Jeg er litt usikker. Jeg har ikke peiling, sjekker kisse her. Det er to folk i spawn, det jeg sier. Det er kjekt da, vet du det. Da kan jeg reise dit. Etter en chance verden mitt. Sharpness på 8, nesten. Shouta til Chris Blaze, shouta til deg. Sånn, da er det gjort. Ok. Så jeg har lyst til å sjekke her oppe om jeg har noen kister her, for jeg har veldig lyst på en gull. Ok, ikke noe gull. Ok. Ok. Hvis de løper mot toget, da løper vi mot midten. Her er folk. Sånn. Et liv. Ok, så der. Nei, jeg går inn i tårnet min. Nei. Veldig, veldig... Chris Blaze døde. Nei. Rip. Stemmer det. Vet, tok... Han. Ok, nå blir det mye større her. Spis. Magnus. Ta den. Ok, løp. Ok, så nå, nei, jeg vet jeg er skikkelig dårlig til å komme til det, til hvorfor jeg driver med YouTube egentlig, men det ser ut som det går bra i gangen her også.
Jeg er skikkelig dårlig på å lage, på å snakke egentlig over videoene mine, så det beklager jeg, men ja, ok, vi må prøve å fokusere litt her nå. Der er Magnus, vi må møtes. Ja, ok. Der er han, oi. Shit, hva skjer at jeg er så dårlig? Jeg må skikkelig, jeg må begynne å skjerpe meg, altså, det er ikke bra. Magnus, du må hjelpe meg. Magnus. Ok, så nå... Ok, GG. Wow. Ok, så du har det, seks og en halv, spør om han er seks og en halv. Ok, da kjører vi på med bare sword. Jeg har ikke lyst til å ha, jeg har ikke lyst til å ha med rod, for jeg er suger i rodet jeg gir. Jeg tror jeg er større enn at jeg vinner hvis jeg har bare bruker sword, så det... Ok. Sånn, da skal vi ha den her, skal vi sortere her, jeg synes vi må sortere hele tiden. I alle fall, folkens, jeg håper dere likte videoen her. Jeg setter veldig stor pris på om dere liker videoen. Det hadde betydd veldig mye for meg, da vet jeg om dere liker videoen eller ikke. Klar. Så jeg merker det. Tusen takk for å stå på, folkens. Håper dere klarer den fighten her nå. Jeg vet det er litt rart å sa introen til outroen nå. Men det går vel det også. Spiller nesten bare CS, så du vinner. Klar. Ja, Magnus. Der er du nå, du. Magnus, hva er det her for noe? Drep meg. Gjegge. Ok, Magnus, da vant vi. Magnus tok litt sånn rar... Magnus tok en type selvmord, tilvis, men det... Han gjorde et ritualet, ser ut som, men det overlever vi. I hvert fall, ja, tusen takk til Nina Holdings, gjerne legge en like, det gjør mye for meg, og ja, så skal jeg prøve å få lage den Q&A-en nå. Jeg vet jeg har sagt det ganske lenge nå, men jeg skal i hvert fall prøve å gjøre det nå, så ja. Håper dere liker at jeg er tilbake for å bli, håper jeg, og ja, vi håper dere likte videoen, abonner sikkert for å følge deg, del ikke med alle venner, og så ses vi, Holdings, i neste video. Tusen takk for at du stod på, ha det bra.